Hei, så du nettopp at jeg trente fisk? Min jobb her i fabrikken, det var en stilling som het trederske. Den som jeg tredde på, lagd av stål og heter teine. Så min jobb var å ta fiskene, tre det gjennom øyet og inn på teina. På ei teine var det plass til mellom 24 og 26 fisk, og det var brislinger. Når jeg var ferdig med ei teine, så hang jeg de opp i ei treramme. Når hele ramma var full, så leverte jeg den videre til røyking. Vanligvis så klarte jeg 1000 fisk på én time. Arbeidsdagen min er 10 timer. Og da klarer jeg å levere 12-15 rammer videre til røyking. Det vi kaller sardiner i Norge, heter egentlig brisling. Og det er fordi at sardiner er en fisk som finnes i Frankrike og Portugal, og det er en helt annen type fisk. Den viktigste forskjellen er kanskje hvordan vi tilbereder det. Vi røyker det i Norge, mens i Frankrike så koker de den i olje. Og vet du hva? Fra 1905 til 1915 hadde Norge og Frankrike en stor krangel om navnet sardin, som virkelig endte med rettssak. Frankrike ville selv ha navnet sardin, og når krangelen var ferdig, så vant de rettssaken, og Norge måtte ta navnet brisling. Men ikke si det til noen her i Norge, sier vi likevel sardin og brisling om en annen. Hvis du har lyst, så har du nå lov til å prøve å tre fisk på teina. Vær så god!